Tamam. Fy fan vad bra det är. Nej, jag... Ja, det var inte jag kan lova. Du menar fyra? Ja, jag stod fel mig. Fyra. Två. Ja, två. Jag har kontroll, nu slår jag bra. Fan, men samma... Tiddar också kontroll. En. Jag ser den. Fyra grejer. Jag fick en bomba. Du tankar på det blå. Tre. Fyra. Att den kommer bomba. No range skytte. Under. Två. Tre. Rö, låt det rö. Au! Vad är med det? Tror du det eller? En. Vilken gruppe satt du i meg i sted? Jeg satt i en trekant. Du satt i tre. Ok. Tar du bossen når du er mest av? Få ned med dans. Split, split. Bra, ingen døde. Ja, så vi samles i midten. Vi samles i midten. Direkt fra 1 og 4. 1 og 4. Går i midten. Kan noen ta oss range? Range. To. Slutt. Granat. Slutt. Bomber. Fyra. Spar res. Geres. I was running the whole way wrong. Jesus. Fuck it in the air. Pass på. Tre. Flytt. To. To. En. About this one on Mythic. That will kind of just destroy us big time because the trains will be coming so fast. This is the one. Focus on our phone ads, huh? Foot. Big fan. En. Pass på bomber og sitt nå. Tre, pass. Pass på tre. Fire, men jeg skal dø først, altså.
Jeg er nå 4. Flytten, flytten. Det er bare noe. To. Gå til tre, gå til blå. Smack it, smack it in the air. Mage, to ranged. Masse bombe. To. Masse bombe. Masse bombe. Den sprenger bombe. Hører du? Straddled away. God jobb, sukkerklumpa. Bra, bra. Oh, perfect, folkens. Perfect! Jeg ble flyttet til Gams. Dette blir bra, vet du. Nei, Magnus. Jeg visste ikke hvor jeg var. Jeg var fire veier inn, og det gikk fint da. Ja, men du gjorde det bra, Magnus.